Straks skal vi gå i gang med en Q&A session med Norsk Hydro, men før det så skal vi kort dele med Norsk Hydro fra mitt perspektiv. Norsk Hydro Norges første industrigigant, har røttet tilbake til 1905. Det basert på teknologi utviklet av Sam Eyde og Christian Birkeland. Selskapet har overlevd to verdenskriger og tatt flere dristige valg siden den gang. Selskapet i dag et globalt integrert aluminiumsselskap med 35 000 ansatte i 40 land, og kanskje Norges mest krevende selskapet å lede. Når det sagt, Hydro har slitt i motvind de siste halvannet året, etter at ekstremvær i nordre del av Brasil i 2018 satt en stopper for store deler av selskapets viktige gruve- og raffineringsvirksomhet i landet. Nå derimot har selskapet fått tillatelse til å produsere for fullt igjen i Brasil, noe som forhåpentligvis kan komme dagens eiere til gode. Velkommen til Nordnett og denne webcasten der vi skal diskutere Hydro og aluminiumsmarkedet. Og med oss i studiet da, så har vi fått sjef for Investor Relations i Hydro, det Stian Hasle. Takk for at du kom til oss. Du har jo nå nettopp gitt oss en god gjennomgang av Hydro på rett i overkant av 20 minutter. Veldig lærerikt. Nå skal vi avslutte med en Q&A-session, altså for meg som analytiker og privat investor i Hydro. Har forberedt noen spørsmål. Så det jeg vil starte med, altså, Hydro har i dag en global tilstedeværelse. Altså, det er 35 000 ansatte i 40 land. Altså, med alle disse aktivitetene i en rekke jurisdiksjoner verden over, altså, det må være svært krevende å lede Hydro. For mitt ståsted så virker det som å være det mest krevende av alle selskapet på Oslo Børs. Hvor krevende er det egentlig å lede Hydro? Ja, nå er jeg jo ikke i en posisjon til å lede Hydro, men jeg kan si noen tanker rundt liksom det å ha et selskap som er på helt tvers av hele aluminiumsindustrien, fra gruvedrift gjennom primæraluminium, energi, over til nedstrømsdelen. Det er klart det som er at du er avhengig av å ha forskjellige forretningsmodeller i de forskjellige områdene. Du kan ikke drive Hydro som ett selskap med helt samme framgangsmåte på alle forretningsområdene. Det er klart, hvis du ser på på gruvedriften, helt oppstrøms, så er det jo ett stort, for eksempel alumina-raffineri på 6,3 millioner tonn, som har en håndfull kunder. Primæraluminium, 10 primæraluminiumsverk, også mange kunder for all del, men hvis du tar liksom den helt motsatt enden av dette, så har du ekstruderte løsninger som har 30 000 kunder rundt omkring i hele verden. Så det er et av liksom hovedelementene i Hydros strategi som sådan, er at man må lede disse forretningsområdene på den mest mulig optimale måten for hvert enkelt. Typisk mye mer desentralisert nedstrøms versus mer sentralisert oppstrøms. Ja, nettopp. Og da er det... Du har lyst til å gå litt på de enkelte forretningsområdene, altså, som du snakker om, bauxitt og alumina. Da er de jo i Brasil. Altså, Hydro er jo et helindirekt selskap som du er inne på, men det har stor aktivitet i Brasil. Og flere store norske selskaper har et fotfeste i Brasil. Det er jo Equinor, også tidligere del av Hydro, altså som Yara i tillegg. Altså, hvor viktig er det for Hydro da at det er en stor norsk tilstedeværelse inn i Brasil, som er så viktig for Hydro? Ja, altså, jeg kan jo kanskje svare rundt Brasil for Hydro som sådan, som jo åpenbart er veldig viktig med en tredjedel røftlig av vår kapital i Brasil, og store assets som vi driver i Brasil, så vil jo dette være ekstremt viktig for Hydro, ikke minst da at det er ressursen som vi bruker i våre primære aluminiumsverk. Det er der i all hovedsak aluminaen vår kommer fra, og det å være integrert oppstrøms for å ikke bli posisjonert i en eller annen situasjon mot Kina, for Kina også vi var avhengig av de samme råmaterialene, var noe vi ikke ønsket, og var jo grunnen til at vi gikk inn der 2010-2011. Så definitivt veldig viktig. Jeg tror man har sett det også definitivt de siste året, hvor viktig det er for Brasil, eller hvor viktig Brasil er for Hydro, når man har hatt den situasjonen med halv produksjon på
på Al Norte, så ser man jo at dette har hatt en voldsom impact på hele vår verdikjede egentlig, spesielt ja. Primæraluminium, men dette har fått følger nedover hele, så viktig, og klart vi har fått sett at det er et til tider krevende land og en stat å operere i, men definitivt viktig at vi som Hydro klarer å nå få dette opp igjen ja. På en best mulig måte. Ja, men det betyr at sånn som at Equinors tilstedeværelse i Brasil, altså, det er ikke så mye en kan dra nytte av av andre norske aktører i Brasil, gitt at det er en annen kultur, det er en just, det er en annen, men jeg forstår det sånn at det Hydro, de må klare seg selv i Brasil. Helt sikkert ja. Ting man kan lære av hverandre og dra nytte av, men det er klart vi er avhengige av å klare oss selv i Brasil. Ja. Over til selve aluminiumsproduksjonen, altså den er jo kraftkrevende, altså det er jo det handler om her. Kostnader, altså tilgang på billig forutsigbar kraft, det er avgjørende. Så den norske virksomheten, men det er ikke noe fare med den på lang sikt for Hydro som del. Kan du dvele litt med det? Ja, altså man har jo nå da 5 aluminiumsverk i Norge på Vestlandet. Nå har man nettopp vært gjennom de siste årene en prosess med å få ny kraft til disse. Man hadde opprinnelig en kraftkontrakt som gikk til 2020, en stor kraftkontrakt som gikk til 2020. Nå har man inngått nye kraftkontrakter fra 2020 og utover, er godt dekket fram til 2030, og har også kraftkontrakter som går etter 2030. Og det spennende med det er jo at man har cirka halvparten, røffelig, er vann, den andre halvparten er vind, som er nytt for oss, at vi har inngått store vindkontrakter som, til konkurransedyktige priser, som gitt at vi er såpass store på vannkraft, så har vi muligheten til å bruke vind på en fornuftig måte inn i vårt system. Du, aluminiumsprisen, altså, den har jo sikret seg, som du viste i presentasjonen, altså det fra 2008 og 2018 og frem til i dag, det er jo, altså, den avmatting i verdensøkonomien, det er jo handelskrigen denne her. Altså, Hydro er jo liket mange andre selskaper, altså veldig sårbare for global økonomi. Altså, den markedsbalansen som du er inne på i 2020, altså hvor sikker er dere på den? Nei, den er vi jo ikke sikre på. Dette er åpenbart estimater, og hvis man ser gjennom 2019, så har vi jo justert disse estimatene veldig, veldig ofte. Du kan si at som sagt, så forventer vi et relativt balansert marked inn i 2020. Du kan si at momentene på nedsiden er jo at etterspørselsveksten blir lavere enn det vi ser for oss, selv om vi er relativt konservative, så kan jo det åpenbart, gitt at det blir verre enn det vi tror, så er det definitivt en risk på nedsiden der. På den andre siden så har man supply, og man forventer at det kommer en del inn i 2020, spesielt i Kina, men også utenfor Kina. Nå har man sett de siste ukene at en del andre store aktører har vært ute og sagt at de har satt enkelte assets under review, både Alcoa og Rio Tinto med en av deres primære aluminiumverk. Og om det fører til at noe blir nedstengt, det vet vi jo ikke, men det vil jo i så fall være positivt for balansen i verden. Du har lyst til å trekke det videre til Kina. Altså, for våre kunder, retail-kunder hovedsakelig, Kina spiller jo en ekstremt viktig rolle, og det er jo av hensyn til de sin egen produksjon. Kan du gi oss innblikk i hvordan hvilken rolle spiller Kina egentlig for aluminiumsmarkedet globalt? Altså, de er jo åpenbart helt ekstremt viktige. De har jo mer enn 50% av produksjonen av både primæraluminium og alumina. Så per definisjon så er de ekstremt, ekstremt viktige. Vi ser jo at det er klart man kan gjøre mye som Hydro eller utenfor Kina, men det er klart hvis Kina plutselig gjør noe, så slår det veldig kraftig ut, og man så jo blant annet i slutten av 2017, hvor de tok ut mye kapasitet, som ga en voldsom positiv spin, og de har snakket i Kina om supply side reforms, og
og slå ned på ulovlig startet kapasitet av miljøhensyn og den type ting, og sånne ting vil jo umiddelbart liksom være viktig for oss utenfor for verden også. Så det korte svaret er at de er kjempeviktige. Ja. Det som er på den positive siden er at de virker til over de siste årene til å ha hatt mer fokus på supply-siden. At de ikke ønsker å eksportere store mengder, i alle fall primære aluminium, heller mer ferdig, altså lenger ned i verdikjeden. Så det er jo den positive siden her, da. Så må man jo se hvordan dette slår inn i 2020, om de fortsetter å, nå har de hatt veldig bra, eller med, hva skal vi si, bra for oss, en balansert supply-vekst de siste par årene, og så er det forventninger om en større økning inn i 2020, så da må man jo se, vi får vente og se hva som faktisk skjer der. Men det, en annen positiv effekt vil jeg jo anta at å ha en så egentlig stor konkurrent, så gjør det jo noe med hele tenkemåten, altså på fokus på kostnader. Så det hjelper jo på lang sikt for den som har staying power i denne bransjen, vil jeg jo anta. Ja, det kan du jo godt si. Altså, jeg tror jo mange, hvis du går liksom før 2007-2008, ja, så var det jo en voldsom tro om at Kina aldri skulle produsere mer enn x antall tonn aluminium. Du måtte ha import av voldsomme mengder inn, og alle så jo for seg 4-5 tusen og hva det skulle være i priser. Og så snudde jo det veldig, og Kina har i all hovedsak klart å være balansert på primære aluminium. Så i hvert fall i det mediumbildet så vil jo vi anta at de klarer det, da, så er det jo spørsmålet om de kommer på nedsiden eller oversiden av det. Da hopper vi til Alcoa. Det er jo et navn eller et selskap som de aller fleste kjenner, selv om det ikke nødvendigvis alle vet at de driver med aluminium. Men det er jo en av Hydros største konkurrenter, men de valgte å dele selskapet for litt tid tilbake i to, altså hvor de da beholder Alcoa og den aluminiumsproduksjonen på den ene siden, altså et selskap som driver med ferdige produkter, som heter Arconic. Så når Alcoa velger å splitte sitt selskap, Hydro velger å være et helintegrert selskap. Hvorfor er det så viktig for Hydro? Ja, altså, Hydro er, som du sier da, et helintegrert selskap gjennom hele verdikjeden. Nå er det også sånn at vi er ganske tydelige på at hvert eget eneste forretningsområde må klare å levere en fornuftig avkastning, og de må være best i klassen innenfor sitt forretningsområde, og det er jo litt tilbake til hvordan man jobber med de forskjellige forretningsområdene, hva slags, om det er en desentralisert eller en sentralisert, at man hele tiden må ha forskjellige måter å jobbe med i de forskjellige områdene. Og det viktigste er at Hydro må være den best mulige eieren av hvert enkelt område. Så du kan på en måte ikke sånn helt enkelt si at det er synergier på tvers som liksom rettferdiggjør at enkelte deler ikke leverer den avkastningen de bør levere. Men også når det er sagt, så ser man jo også at det er helt klart gode synergier i enkelte deler. Det være seg på teknologi gjennom legeringer som på en måte produseres i primær eller gjennom rimelterne som skal til extrusion eller rolled, hvor man har hele verdikjeden å spille på, og ikke minst, som vi har sett den siste tiden, en ting det har vært veldig fokus på blant våre investorer, er jo hele dette sustainability-delen, altså den grønne delen av dette, det å ha kontroll på hele verdikjeden og vite hva som gjøres i bauxittgruven, i alumina-raffineriet, i primærsmelteren, og så videre, at man kan tracke egentlig dette metallet helt fra det ble gravd opp av jorda, helt til det selges eller til det brukes igjen i en bil. At dette kan gi oss en enkelte fortrinn. Da. Ja, Hydro har fotavtrykk. Vi har full kontroll på vårt eget fotavtrykk. Vi kan, som et eksempel, så snakket jeg om dette 4,0 reduksa, at man har altså da en maksgrense for hva man kan slippe ut. For eksempel ved at vi i vår klimastrategi har som mål å ta ned utslippet på Alunorte, så vil det at man da jobber hardt med Alunorte føre til at vi kanskje kan produsere et 2,0, ja, 2 tonn utslipp per tonn aluminium på våre norske smelteverk om 10 år, som gjør at vi har noe ingen andre kan klare å tilby, og vi kan på en måte tracke dette gjennom hele verdikjeden, og det er et voldsomt fokus på CO2, sustainability-delen generelt blant investorene og kunder og egentlig i alle forskjellige stakeholdere. Så dette tror vi at det er viktig for Hydro, at noe vi kan virkelig kapitalisere på også fremover.
Og Hydro satser jo nå tungt på altså kom inn på markedet hvor det er høyere marginer, og har valgt å satse tungt på karosseri, biler. Men i min verden, altså, som jeg prøver å lese litt om alle typer selskap i industrien, og når jeg kom til bilindustrien, så tenker jeg å ha bilprodusenter som kunde, jeg tenker, er ikke det noe av det verste den kan ha? Altså, hvor kommer marginene med sånne type kunder? Og da spørsmålet, tar jeg feil? Ja, altså, vi møter jo spørsmålet ofte, gitt at OEM-sene til tider kan være krevende, men det vi ser er at det har vært en voldsom etterspørselsvekst etter den type produkter. Det har vært et produkt som gir oss gode marginer, bedre marginer enn de andre, en del av de andre, spesielt da innenfor valste produkter, som er der vi typisk leverer da kroppen til bilen, hvis man kan si det sånn. At det har vært en stor vekst etter aluminium, det har vært en substitution-effekt fra stål mot aluminium, og det har, ja, de kan være krevende kunder, men de er også de mest krevende i form av tekniske spesifikasjoner, og at vi må skjerpe oss for å levere det best mulig til de, og i alle fall inntil videre har dette vist seg å gi gode marginer, og så er det klart litt krevende med bilmarkedet akkurat for øyeblikket, men dette tror vi kommer seg etter hvert igjen. Ja. Ellers er det jo også innenfor Cairns derimot, der skjer det jo veldig mye positivt. Hvor godt posisjonert er Hydro i dette markedet? Vi er ganske godt posisjonert. Vi har en 200-250.000 tonn røffelig mot can-industrien, så dette er våre store områder innenfor igjen valsede produkter. Der har man sett en veldig vekst egentlig gjennom 2019. Man forventer en vekst inn i 2018 på en 5-6% i begge årene, som er drevet mye av igjen da substitution og det store samtaleevne som man kan ha lest mange artikler om i det siste, er jo plastikk, og at flere av disse store produsentene har gått ut og sagt at de ønsker å gå over til aluminium, i alle fall de deler. Nå er jo plastikk så stort at det åpenbart ikke kommer til å skje over natta, og ikke for alt, men at kun små volymer som flyttes fra plastikk til cans vil være positivt for Hydro. Så det betyr at her er det, vi kommer fra en liten skala, men det er sånn heftige vekstimpulser mest sannsynlig. Ja, absolutt. Men det er også, det er veldig stort allerede i dag. Ja. Så can er en stor del av det som vi kaller packaging i aluminiumsindustrien. Så det er mange, mange millioner tonn allerede, men potensialet dersom det skulle skje noe mer på plast, og som vi ser nå, som har liksom begynt en sånn liten trend, det vil være veldig viktig. Ja. Og da har jeg lyst til å gå med over på et annet norsk industrieventyr, som har sin opprinnelse fra tidlig 70-tallet, altså Tomra. De er jo da global leder innenfor retur og innsamling av cans, og en stor spiller innenfor sortering innenfor matindustrien og gruvindustrien, og så videre. Tomra og Hydro, jeg må jo også si det, jeg er i aksje og i privat i Tomra. Jeg liker jo selskapet som har fremtidsrettet og tør også trekke lange linjer. Det gjør jo både Tomra og Hydro for mitt ståsted. Men Tomra, altså bør Tomra og Hydro har mange felles målsetninger innenfor sirkulære økonomien. Bør selskapet som har sånne type felles mål samarbeide mer? Hva tenker du om det? Det kan godt være, altså, la meg nå på en måte svare på vegne av Hydro som utgangspunktet, men det er klart vi er godt posisjonert for en vekst innenfor can. Vi resirkulerer bokser i dag i Holmestrand som tar store volymer, samt at vi har et nytt såkalt used beverage can resirkuleringsanlegg i Tyskland som tar store tonnasjer, en 40-45 000 tonn hvert år. Og dette er jo viktig for oss, da vi vil produsere can sheet eller can end som vi selger til våre kunder, og så vil det gå tilbake til oss, slik at vi får resirkulert det, og igjen, så dette vil jo være en closed loop som er viktig, og denne type ting vi ønsker å gjøre mer av. Og så vil jeg hoppe litt til, jeg liker å se på industri i alle fall, hvor det er etter mitt skjønn, et åpenbare vekstmuligheter. Og da kommer jeg tilbake med innenfor fly og romfart. Hvorfor er dette mindre attraktive
område for Hydro enn det for Arconic, for eksempel. Som er en del av Alcoa tidligere. Altså, aerospace, som du sier, relativt høye marginer, men verdt å merke seg at det er veldig små volymer det er snakk om her. Påfallende liten del av aluminiumsforbruket i verden er aerospace. Hydro har historisk sett ikke vært særlig inn i denne delen av bransjen, og det er ingen grunn til at vi tror at vi skal endre det voldsomt. Nå har vi en portefølje som er mer fokusert mot bil og bygg og konstruksjon, og det er der vi og packaging, ikke minst, så det er jo der vi vil fokusere fremover. Og da er det jo naturlig å komme inn på Sapa. Nå er jo Sapa heleid av Hydro. Det er verdens største på ekstruderte produkter. Her er jo den målsettingen som jeg hører igjen og igjen. Altså, her er det marginene er viktigere enn volumet. Er det her fremtidens utbyttegrunnlag skal ligge for Hydros aksjonære? Og lurer jeg på. Ja, altså på ekstruderte løsninger har jo hatt en voldsomt bra utvikling over mange år, både mens de var 50% eid av Hydro, og ikke minst når de har kommet inn i Follen 100% med gode økninger i inntjeningen år over år, og som du sier, mye drevet av ikke vekst i volymer, men vekst i marginer, det vi kaller net added value, eller verdien du får per tonn, da, at man klarer å gjøre mer etter pressa, man gjør mer value add, da, for å bruke godt norsk ord, for å forklare det, og det har vært en suksess-story, helt klart. Så om det er det som er grunnlaget for utbytte eller ikke, men det er jo åpenbart, som du sier, altså, jo lenger nedstrøms du kommer, jo mer marginbusiness, dette er remelterne våre, eller ekstruderte produkter, eller valste produkter, er jo mer stabile inntjeningsmessig i utgangspunktet. Du har mindre svinninger, det er åpenbart truffet av GDP og IP dette også, men hvis du ser historisk, så har du mye større svinninger i oppstrøms. Det kan være veldig bra, eller det kan være veldig dårlig, mens nedstrøms og remelterne er mer stabile, og vil ligge der i bunn som en god basis. Men i alle fall så er det sånn at denne type virksomhet eller produkter, der har Hydro mer pricing power. Det må jo være en stor fordel i alle fall, i utgangspunktet. Absolutt, og du kan si at mens du som primær aluminiumprodusent eller aluminaprodusent, så er du prisgitt aluminaprisen eller aluminiumsprisen på LME. Og mens i nedstrøms, så vil du i all hovedsak forhandle om en margin over aluminiumsprisen, slik at marginen det er jo det du tjener på, og ikke drevet på samme måte av eksterne priser. Ja, du også. Hydros historie, den går jo tilbake til 1905 eller kanskje 1903. Det er altså snart 115 år gammelt. Og det er jo imponerende i seg selv. Altså, i senere tid, så lenge jeg har fulgt Hydro som analytiker, så oppkjøpen i Brasil, kjøp av Orklas Sapa-andel, altså, det er et selskap som tenker veldig langsiktig. Er det DNA i Hydro å tenke mer langsiktig enn alle andre? Altså, det kan jo godt være. Altså, du, når du er et 114-15 år gammelt selskap, så har du vært gjennom ganske mye, mye endringer, og du har vært nødt til å tenke langsiktig i hele veien, og det har jo vært viktig for oss, som du peker på, ved å sikre oss råmaterialene i Brasil, ved Sapa-oppkjøpet. Jeg tror nok du er inne på noe, at det er viktig for oss å tenke langsiktig. Vi tar ikke snarveier for kortsiktig gevinst. Det er viktigere for oss at vi er der in the long run. Så, og til slutt så har jeg lyst til å komme inn på dette som går på credit rating. Det er jo sterkt knyttet til overlevelseevne. Kreditratinga for Hydro har jo vært under press, selvfølgelig av naturlige årsaker. Det som har skjedd i Brasil. Du var inne på cyberattacks tidligere. Og så er det jo også en global økonomi er jo litt under press. Men
hvordan sørger Hydro for at kreditratingen, altså det at den holdes som innenfor det vi kaller for investment grade, for noe som må være viktig for Hydro? Ja, det er definitivt veldig viktig for oss, og vi er jo da triple B både fra Moody's og Standard & Poor's, og det som er viktig for oss er jo at vi, som jeg var innom tidligere det her, at det å ha en sterk balanse, det å kunne stå gjennom tøffe tider og ha muligheten til å ta de riktige valgene også i tøffe tider og ikke være tvunget til å gjøre ting basert på en krevende finansiell situasjon, det er veldig viktig for oss, og det er jo åpenbart også viktig for ratingbyråene når de ser på Hydro, så vår finansielle politikk om å ha en konservativ balanse og en sterk, robust balanse, det er åpenbart viktig, og i tillegg så har de typisk et par metrikser som de følger med, og som også vi fokuserer på, som er justert netto gjeld til egenkapital. Der er vi godt innenfor alle mulige metrikser. De vil at vi skal være under 0,55, og vi er godt under det i dag. Den andre metriksen som de ser på er funds from operation til nettojustert gjeld. Der har vi typisk vært det som har vært mer krevende for oss. Nå har man i Hydro mer gjeld enn man har hatt på mange år, og det har vært en krevende markedssituasjon. Altså, både markedssituasjonen og mer selvpåførte ting de siste årene har vært krevende. Og denne, som sagt, denne FFO til justert gjeld skal utgangspunktet være over 40%, mens den per i dag, hvis du ser på en måte hvor vi er i Q3, så vil den være noe under det i år. Så er det ikke sånn at rating agencyene snur seg rundt og umiddelbart hvis du er under denne 40%-grensen, men det er jo noe vi ønsker å få opp igjen. Vi vil ikke være under der i lange perioder. Yes, Stian, da er vi i mål. Du har ikke flere spørsmål. Du har fått veldig mye god og nyttig informasjon. Jeg var ikke i tvil om at alle våre kunder som er i Aksje Hydro setter pris på at du tok deg tid og delte den innsikten som du har. Du har jo vært 15 år i Hydro og kan mer enn de fleste. Så da vil jeg på vegne av Nordnett og meg selv takke for tiden. Det har vært stor glede å ha deg her, og Norsk Hydro er jo et komplekst selskap, men likevel et selskap som lever i beste velgående etter 114 år. Så takk til dere som fulgte med.